Hei, i denne forelesningen skal jeg se litt på hva en forretningsmodell og hvordan man kan bruke forretningsmodeller til å videreutvikle en virksomhet. Forelesningen tilpasset faget entreprenørskap og bedriftsutvikling 2, og her tenker jeg at vi skal ha fokus på kompetansemålet det å utforske og vurdere forretningsmodeller for å videreutvikle virksomheter. Det kommer en del viktige ord og begreper i denne forelesningen. Jeg kommer til å forklare alle underveis, men disse begrepene bør man kanskje ha oversikt over når forelesningen ferdig. Starte ganske enkelt. Hva en forretningsmodell? Kanskje for å kunne svare på det spørsmålet, så må man vite hva en bedrift er. Og en bedrift, det en organisatorisk enhet som har som formål å tjene eierens interesser. Og vanligvis vil det si å tjene penger. Som i liksom ytterste forstand innebærer å maksimere avkastningen på investert kapital. Ganske mange vanskelige ord allerede, men verdiskapning derfor sentralt for bedriften. Som egentlig betyr at den må produsere produkter som den kan selge for en høyere pris enn det koster å produsere de. Bedrifter deles i to hovedgrupper. Vareproduserende, for eksempel industribedrifter, skogbruk, og tjenesteytende, sånn som frisører, transportselskaper, banker og så videre. Bedrifter svært ulike, selv om de også har mange fellestrekk. Og i denne forelesningen skal jeg se nærmere på hvordan man kan systematisere hva en bedrift driver med gjennom en forretningsmodell. Forretningsmodellen den skal vise hvordan bedriftens forretningsidé kan og skal realiseres. Og forretningsmodellen et veldig fint verktøy når du skal kommunisere ideen bak din virksomhet til potensielle kunder, samarbeidspartnere og finansieringsinstitusjoner. Og det en del viktige spørsmål som du må svare på i din forretningsmodell. Og det som hva skal du levere, hva det du skal produsere eller selge? Hvem kundene, hvem konkurrentene og hvem eventuelle samarbeidspartnere? Hvordan skal du selge det du skal levere? Hvordan skal du levere det du har solgt? Hvordan skal du få betalt? Hvordan skal du skape fortjenesten? Så må man huske at forretningsmodellen et levende dokument. Det betyr at i virksomheter så gjør man hele tiden endringer og justeringer i forretningsmodellen etter hvert som nye opplysninger og ny erfaring rundt oppstartsprosjektet eller rundt bedriften kommer fram. Og en forretningsmodell kan også gi deg et godt grunnlag for å ta beslutningen om å starte en bedrift eller ikke. Så det ikke bare når bedriften i gang, men det også det og et verktøy for å vurdere om man bør starte. Business Model Canvas det en fremgangsmåte og en metode for å utvikle en forretningsmodell for en ny idé eller tjeneste. Business Model Canvas fungerer som en slags sjekkliste for hvilke faktorer du må ha med inn i virksomheten, og vil gi deg en oversikt over hva du må kunne utvikle, eller hva du må kunne ha med for å kunne utvikle en ny tjeneste eller et nytt produkt. I tillegg til å hjelpe med å stable nye bedrifter på beina, Business Model Canvas et verktøy som også etablerte bedrifter kan ha god nytte av. Både for å kartlegge forretningsmodellen sin, der man kan se hvor det kan være lurt eller nødvendig å gjøre endringer. Det kan også være et godt første steg om man ønsker å komme i gang med innovasjon eller digitalisering rundt allerede eksisterende bedrifter. Jeg har valgt Business Model Canvas som metode fordi den veldig mye brukt i Norge, og den metoden som anbefales blant annet av Innovasjon Norge. Det finnes veldig mye stoff om Business Model Canvas på internett, så jeg skal ikke bruke sånn veldig masse tid på å forklare, men jeg har lyst til å forklare modellen litt. Forretningsmodellen består av 9 ulike byggeblokker som alle viktige for en bedrifts eksistens. Og skal se litt nærmere på hva de ulike byggeblokkene inneholder. Byggeblokk nummer 1 kundesegmentet. Der skal man beskrive hvem man skaper verdi for og hvem som de viktigste kundene. Altså, det har noe med målgruppe å gjøre.
Verdiløftet, som byggeblokk nummer to, skal beskrive hva slags verdi vi gir kundesegmentet. Hvilke problem løser vi for kundene? Hvilke kundebehov det vi tilfredsstiller? Skal rett og slett forklare hvorfor skal kunden handle hos meg? Byggeblokk nummer tre, kanaler. Skal beskrive gjennom hvilke kanaler man når kundene. Nummer fire. Den byggeblokken skal på en måte prøve å beskrive hvilken relasjon man skal ha til kundesegmentet, altså målgruppen sin. Altså, skal det være fullstendig digitalt i vår bedrift? Skal vi ha butikker med personlig service og i tillegg ha nettbutikk? Altså den type ting. Grad av service og så videre. Byggeblokk nummer fem skal beskrive hva kundene faktisk betaler for, og hvordan de betaler, så skal si noe om inntektsstrømmen. Byggeblokk 1-5 synlig for kundene, altså dette ting kunden kan observere. Kunden vil jo ikke tenke på at det en del av en forretningsmodell, men dette ting som kunden erfarer når den møter bedriften. Byggeblokk 6-9 ting som ikke fullt så synlig for kunden, altså det liksom mer bakrommet i bedriften på en måte. Og byggeblokk nummer 6 dreier seg om ressurser. Hvilke ressurser trenger bedriften for å oppfylle verdiløftet? Det kan dreie seg om penger, kunnskap, samarbeid, nettverk, egentlig hva som helst. Byggeblokk nummer 7, kjerneaktivitetene, dreier seg om hvilke aktiviteter spesielt viktige for å kunne levere verdiløftet, og som bedriften selv må utføre. For noen aktiviteter i en bedrift kan jo settes vekk til andre bedrifter, at man kan for eksempel kjøpe regnskapstjenester, men det ikke sikkert man kan kjøpe alle typer tjenester for at bedriften skal være funksjonell. Så her må man tenke gjennom hva må bedriften gjøre selv for å kunne levere det verdiløftet man har lovet kunden. Byggeblokk nummer 8 dreier seg om partnere, altså hvem bedriftens partnere, og hvem leverandørene, altså hvem man på en måte avhengig av, hvem samarbeider man med, prøv å beskrive det. Og byggeblokk nummer 9, og sist men ikke minst, kostnadene. Hva de viktigste kostnadene i forretningsmodellen? Så man har en oversikt over den økonomiske siden også. Og som man kanskje ser allerede nå uten å ha tenkt veldig mye på det, så ser man jo at hvis man gjør en endring i en byggeblokk, så må man kanskje gjøre en endring i flere andre byggeblokker. Si man har en bedrift som har et kundesegment, en målgruppe, så får man en målgruppe til, som kanskje man må justere verdiløftet til, kanskje kunderelasjonen blir annerledes, kanskje de skal betale på en annen måte. Altså, det kan skje ting så fort du endrer litt i en byggeblokk, så må du tenke, må jeg forandre noe i en annen byggeblokk. Forretningsmodellene kan jo henge sammen med innovasjoner, for eksempel at man skal gjøre en innovasjon i forretningsmodellen, for eksempel da ved at man bare selger på nett det man før solgte i butikk, for eksempel flybilletter, eller at man selger flyreiser uten mat og drikke, og man må betale ekstra for å sitte på et bestemt sete, noe som man ikke måtte tidligere. Eller hvor man kan gå og klippe håret sitt hos Cutters og må betale på forhånd, må bestille time digitalt på forhånd, og du på en måte bare møter en effektiv frisør i døren. Og det ting da som kommer fra innovasjoner som gjør at man får en videreutvikling og en forretningsmodellinnovasjon.